Grønnhetstyranniet! Nå lytter du til Grønnhetstyranniet, Norges aller grønneste podcast. Mitt navn er Lagen Øst, og jeg skal være din programleder i denne episoden, sammen med Anna Kvam. Hei! Hallo! Anna, det skjer mye i verden. Du skjer i verden. Hva tenker du på? Akkurat nå så tenker jeg på at for en halvtime siden fikk vite at det er to faste bystyremedlemmer av MDG i Bergen som sammen med to varamedlemmer melder overgang til SV i dag. Jeg skal ikke kommentere den saken for øvrig, for jeg har ingen armer eller bein innenfor Bergenspolitikken i det hele tatt. Men det er jo mange i partiet som kanskje synes det er leit at vi mister medlemmer og mister representasjon og blir frustrerte for det, eller bare synes det er litt sørgelig. Og det skaper sikkert litt debatt i løpet av denne uka som kommer nå, og det fikk meg bare til å tenke på at det er viktig å huske på, så tror jeg, for et parti som oss, som fortsatt er ganske ungt og får et stadig liksom, nytt tilfang av medlemmer, både med og uten erfaring fra politikken fra før, at det er en del ting som går ganske bra i partiet om dagen. Nå har jeg fått organisasjonen litt sånn på avstand etter å ha vært fulltidstillitsvalgt i 3 år, men er fortsatt på møter i lokallaget mitt og på fylkesårsmøte. Jeg har jo også reist litt rundt det siste, var i Arendal forrige uke og møtte grønne folk der. Og vi er nå i et mellomvalgsår, i en tid hvor det ikke debatteres spesielt mye klima. Det handler mest om regjeringskrise og energimarkedspakker som vi skal snakke om i dag, og global politikk snakket mye om i media om dagen. Likevel ligger vi relativt stabilt på meningsmålingene. Vi ligger ikke så høyt som vi skulle ønske, men vi synker ikke. Vi ligger stabilt i Oslo, som er en av de viktigste kommunene for oss, hvor vi sitter i posisjon og gjennomfører masse dritbra politikk om dagen. Kollektivreisene går rett til himmels, og sykkelveiene bygges ut, og det er masse færre biler som passerer inn bomringen. Så liksom på meningsmålingsområdet går det sånn relativt ok. Partiet ruller og går, selv om vi har en talsperson utenfor Stortinget og en annen talsperson i foreldreperm, fordi vi har dødsbra vararepresentanter som fikser opp i stortingsgruppa i mellomtida. Vi har et ungdomsparti som er størrelsen sin tatt i betraktning godt synlige i debatten om både det ene og det andre, og med alle mulige forbehold om kjipe ting som kan skje i et parti, og folk som krangler med hverandre, så synes jeg da, som nå har vært med i partiet i litt over 5 år, at det er viktig å si det, at på en del skalaer for et ungt og ferskt og litt uerfarent parti, så peker pilene oppover. Ja, og jeg husker da Kristoffer Robin Haug var innom her og skulle snakke om hvordan han var på Stortinget, så på vei ut så fortalte han jo oss sin kjepphest, som jeg synes er viktig å formidle, og det er at i det valget som var, så mange av oss ble litt skuffet da vi så valgresultatet opp mot de meningsmålingene som hadde vært, for vi hadde logget liksom opp på 5-tallet, på 4-tallet, til og med på 6-tallet på meningsmålingene, og håpet å liksom få en svær gruppe inn. Men Kristoffer Robin, han var lur. Han hadde i valgkampen, så satt han og så og sammenlignet målingene våre med de tilsvarende målingene, og det tilsvarende gapet mellom målingene og det faktiske resultatet forrige stortingsvalg. Så han var liksom forberedt på at det kom til å være et ganske betydelig gap mellom resultatet og målingene. Og så han trodde i flere måneder gjennom den valgkampen, så trodde han at vi kom til å ryke ut av Stortinget. Fordi det var det de tallene viste. At faktisk i februar, i mars, april, i fjor, så var de grønne på vei ut av Stortinget på målingene. Og så hadde vi en massiv valgkamp som løftet oss høyt på målingene, kjempehøyt, men akkurat innenfor den måte, marginen da, som Kristoffer Robin så mellom resultatet og målingen forrige gang. Så det betyr at vi har faktisk gjort en historisk prestasjon av dimensjoner, og det å holde seg på Stortinget etter den første perioden som nytt parti på Stortinget, det er det ingen andre som har klart i norsk politikk. Det er helt utrolig, og så tror jeg også det er viktig at vi minner hverandre om at det er veldig mange som på en måte er på sitt sånn aller sterkeste nivå av engasjement i det de melder seg inn i et parti. Så mange vil nok oppleve at Miljøpartiet De Grønne er eller var
på sitt beste i det de meldte seg inn. Da var det liksom, da pekte pilene oppover. Og så går det kanskje et år, eller to, eller til og med tre, og så skjer det ting, og så tenker man liksom tilbake på den tiden da jeg meldte meg inn. Men hvis man ser på en del sånn ytre ting da, og også indre ting, hvordan ting er stilt liksom i partiorganisasjonen, hvor det er veldig mange ting vi fortsatt må jobbe med for å bygge oss sterke og for å få fulgt opp alle de folkevalgte og sånt noe, så er det, mener i hvert fall jeg da, og det er jo anekdotisk, men likevel reelt, at det er relativt liksom, det er ganske sånn stabilt nå, og jeg har liksom god følelse for resten av året vi er inne i, og ikke minst valgåret neste år. Mm. Jeg tror det er veldig godt poeng, Anna. Men så er det også viktig å liksom anerkjenne at, ja, av og til så er det tungt å sitte alene i et kommunestyre, og man kanskje føler at man taper saker internt, folk er uenige med en, og man får ikke fullt gjennomslag for det man mener i partiet. Det kan føre til frustrasjon, ikke sant? Det forstår jeg godt. Sånn at vi skal ikke underkjenne at noen kanskje kjenner på at nå ble det for mye, og det at noen også da melder seg ut og melder overgang, sånn er jo på en måte en naturlig del av det å drive en partiorganisasjon. Men det er også veldig fort gjort å havne inn i sånn her, skal vi se, det blir jo et slags ekokammer da, hvis man sitter på Facebook-gruppa for eksempel og bare diskuterer med hverandre ting som kan bli bedre, så kan man fort havne i en sånn der mental modus om at alt er dårlig. Og at alt bare, akkurat det. Ja. Så vi må bare passe på å ikke havne helt der, for det går faktisk ganske bra med partiet. Så er det mye som ikke går så bra i verden. Men så er det mye som går bra i verden. Altså det er liksom, ja, det er komplekse bilder. Det er komplekse bilder, og det er det alltid, og også for partiet. Men jeg bare følte at i dag var en dag hvor det føltes riktig å tenke litt på det, at liksom Miljøpartiet De Grønne rusler og går fremover. Og det skal vi fortsette med. Men du, Anna, det er mange debatter som går om dagen, og i dag så skal vi fokusere på to av dem. Den ene handler om strøm, eller kanskje den handler om noe mer enn det. Det er i hvert fall debatten om ACER og den tredje energimarkedspakka til EU. Og den andre handler om en viss statsråd sine eskapader i sosiale medier, og kanskje også noe mer enn det. Vi får se. Det er i hvert fall på tide å snakke litt om Listhaug. For å debattere disse debattene, så har vi fått et panel bestående av utelukkende talspersoner i den grønne bevegelsen i Norge. Den ene heter Hulda Holtvedt og er nasjonaltalsperson for Grønn Ungdom. Velkommen. Den andre heter Rasmus Hansson og er nasjonaltalsperson for Miljøpartiet De Grønne. Hei, sann. Hei, ja. Og den tredje heter Ola Eian og er nasjonaltalsperson for Grønn Ungdom, han også. Hei, Ola. Hallo, hallo. Og vi starter som vanlig med en litt uhøytidelig utfordring til panelet. Den siste uka så har det jo handlet mye om statsråd og regjeringsmakt, og kanskje mest om en viss statsråd som vi kanskje ikke liker så godt, det kan vi jo få klare til senere, men er det en favorittstatsråd som dere har gjennom tiden? Den beste statsråden Norge noen gang har hatt. Hvem er det? Kan begynne med det da, Anna. Ja, jeg har jo ikke det, gjennom tidene blir litt vanskelig, fordi jeg har jo ikke egentlig fulgt med på politikk mer enn at jeg rakk å få med meg den rødgrønne regjeringen og den forrige og den sittende regjeringen. Så her, nå tar jeg liksom og velger, tror jeg, blant de som jeg selv har opplevd. Men jeg kan jo, føler ikke at jeg kan si noe annet enn at jeg synes jo liksom at Kristin Halvorsen er en av de kuleste personene, i hvert fall som har vært statsråd. Hun var en utrolig bra politiker på mange måter, og også på mange måter partileder, tror jeg. Og tror jeg mange unge mennesker i politikken som både har sett opp til og fortsatt ser opp til henne. Og nå er hun direktør for klimaforsknings... Det er hun. Hun er både det, og så er hun også styreleder i bioteknologirådet, tror jeg. Det er også kult. Gjør masse spennende og kule ting. Det er fortsatt veldig, veldig gøy å følge med på henne, synes jeg. Ola, har du en favoritt? Ja, jeg tenkte først en rekke av utvikling eller bistandsministerer som har vært ganske kul. Men helseministeren vi har nå er ikke så verst, han her. Men hvis jeg kan inkludere statsministerer, så tror jeg kanskje Borten, som har gitt oss uttrykk som å bære staur som bilde på det å være statsminister og styre regjering. Men nå det at han
angivelig har fått besøk av rikspresset på gården sin i underbuksa mens han herset og holdt med høyhånd. Det synes jeg er ganske fint. I Dagbladet. Pleier du å bære staur, du som talsperson? Veldig lite, alt for lite staurbæring, men jeg har vært med å herse i mine ungdomshøyde her. I underbuksa? Nei, med litt mer bekledning på i 4H blant mange ungdommer, så det har vi sivilisert nok klær på oss. Rasmus, da, favoritter? Jeg synes det er vanskelig fordi at statsrådere reflekterer den regjeringen de sitter i. Og jeg synes at Kristin Halvorsen er et interessant eksempel, fordi ja da, hun er jo flott hun. Men hun var jo finansminister i en oljedryppende regjering som satte turbo på norske både klimagassutslipp og oljeavhengighet og mye annet gærlig, og hun manet til ellevilt forbruk da det begynte å knirke ørlite i den norske økonomien, og så videre. Så la meg si, jeg tar en kar som ikke nødvendigvis fikk til noe, men som i hvert fall var en veldig, hadde et veldig tydelig hjerte for det han gjorde, og det var Arbeiderpartimannen Torbjørn Berntsen, som var miljøvernminister. Og som etter hvert ble en veldig så tydelig miljøverner at det var ganske problematisk for Arbeiderpartiet. De måtte si nei til den hele tiden. Så sånn sett fikk han ikke til all verden, men han er den mest miljøengasjerte miljøvernministeren vi har hatt. Veldig bra. Hulda? Jeg skulle også si Kristin Halvorsen, og det tror jeg står ved. Og jeg synes hun fortsatt er veldig kul. Jeg har lagt merke til at hun i motsetning til veldig mange andre damer høyt opp i systemet alltid går i flate sko. Og det synes jeg er veldig kult. Men for å si noen andre da, så synes jeg at Jonas Gahr Støre var en veldig god utenriksminister. Ja, jeg husker jeg var sykt fan av han, så ble jeg kjempeskuffet. Plutselig ble alle andre mulige ministerer og ikke var like kul og ikke kunne være liksom hard mot liksom russerne som er litt sånn her. Ja, jeg vet ikke. Jeg synes han har tapt seg litt, men nei, da var det et fyr han da. Men jeg må si, apropos han Berntsen, og sånn ordentlig miljøvernminister, jeg lurte litt på, jeg vet ikke om det her kanskje noen andre deler det inntrykket, men Sundtoft, Tine Sundtoft, hun var jo miljøminister i denne her regjeringen i forrige periode en stund, men så ble hun byttet ut, og jeg har begynt å lure på om det er fordi at, jeg vet ikke om det er sant da, men kan det hende at hun ble litt sånn miljøengasjert mens hun var klima- og miljøminister? For da hun var i Paris på klimatoppmøtet der, så opplevde jeg at hun syntes det var veldig gøy å få være liksom litt sånn ambisiøs på klimapolitikken der, i hvert fall sånn for syns skyld da. Så kanskje hun egentlig ble litt sånn inspirert av å være i Paris, og derfor ble jeg kicka ut. Vet du hvorfor hun forsvant der og sånt? Jeg tror hun forsvant fordi hun gjorde en elendig jobb som miljøvernminister. Hun var jo helt oppsiktsvekkende dårlig. Det var helt påfallende. Jeg hadde jo mye med henne å gjøre. Men det betydde ikke at hun ikke for så vidt sikkert hadde et hjerte for miljøet, og hun var jo veldig entusiastisk i Paris, og det roste blant annet vi i Miljøpartiet De Grønne henne for. Og så kan det jo hende at hun som andre, når hun da omsider lærte litt grann om miljø, hvilket hun kunne helt påfallende lite om da hun fikk jobben, at hun da ble engasjert, tiltagende engasjert, det ser jeg ikke bort fra. Ok, det her blir jo bare spekulasjon. Så la oss slutte å spekulere om Tine Sundtoft, og heller spekulere litt om EUs tredje energimarkedspakke. Hva er det her ACER-opplegget? Hva er det vi debatterer? Jeg har ikke følt så godt med, men jeg har sett veldig mye overskrifter om dette i det siste, og folk virker jo å være rasende over at et eller annet EU skal komme og stjæle strømmen vår. Hva er det egentlig som skjer? Vi er jo allerede koblet til landene rundt oss. Det er lenge siden vi koblet oss til Norden og begynt med Nordisk Energiunion. Og vi har også koblet oss til EU. Så vi er jo allerede med på EUs fysiske nett og EUs regulerte regler, som da er første og andre energimarkedspakke. Ja, så det her betyr, rent konkret, er at vi har noen strømkabler som går mellom noen land, og som reguleres av noen folk. Og det er liksom det som er denne her unionen, sant? Fordi vi bytter på ting, bytter på strømmen og sånn. Ja, vi har kablene, og vi har også da vært enige om hvordan kablene skal brukes, så det finnes allerede regelverk, og det har vært vedtatt gjennom energimarkedspakka. Og vi har allerede del av første, og den ble erstattet av andre, og nå skal den erstattes av den tredje. Og det har allerede skjedd i EU, og altså da i Danmark og Sverige for flere år siden, i 2011, tror jeg.
Ok, så det er et eller annet rammeverk som vi allerede er en del av, som nå skal oppdateres, og da har det plutselig blitt aktuelt å ikke være en del av det lenger, eller? Ja, det er noen som sier det, for det er jo den faktiske konsekvensen av å si nei til tredje energimarkedspakke, og det er jo en av de tingene som det er, liksom at man kan forsøke å rydde i det som forstår de nok er en veldig innviklet debatt, fordi tredje energimarkedspakke og EUs energistrategi er en innviklet ting. Så er altså konsekvensen av å si nei til det, det er at vi går ut, mens Sverige og Danmark går lenger inn. I dag har vi altså Norge er tilknyttet EU gjennom en nordisk energiunion, som i parentes bemerket er modellen for EUs tredje energimarkedspakke. Den energiunionen vi har med Danmark og Sverige går ut på at vi utveksler strøm i vilden sky med dem. Til stor glede for alle, det fører blant annet til at vi ikke behøver å brygge ut en masse ekstra norsk natur for å ha i reservekapasitet i tilfellet det skulle bli veldig tørt i fjellet. Nå fikser vi i stedet, hvis vi har for lite strøm selv, så fikser vi det med å importere litt fra danske vindmøller. Og det er faktisk veldig lurt for norsk natur. Jeg var en miljøverner og vassdragsverner i den tiden hvor vi i Norge skulle klare seg selv, og det kostet masse ekstra bortkastet natur. Det slipper vi. Og så er poenget med hele dette, den energimarkedspakka til EU, det er å legge strømnettet og strømmarkedet i EU til rette for fornybar energi. Fordi fornybar energi krever at du kan flytte vindkraft fra Nordsjøen langt ned i Polen når det trengs der, og så videre, i stedet for at du har et kullkraftverk som står i hvert sted og ordner opp på seg, så må alt dette flyte sammen. Det er vitsen med det opplegget. Og så finnes det inni det opplegget en bitteliten byråkratisk ting som heter Kontoret for samordning av energiregulatorer, også kalt ACER. Og den diskusjonen har liksom handlet bare om ACER, men ACER er bare et bittelite kontor inni en stor plan. Så det er også viktig å huske på. Og så tror altså vi i Miljøpartiet De Grønne, mener å vite, at det valget vi har er altså enten å gå videre inn i det systemet vi allerede er en del av. Det har ikke bare bra sider, men hovedsakelig mener vi det er bra og fornuftig, og det går i retning av bedre klimapolitikk. Eller hvis vi sier nei, så må vi altså reforhandle alt det samarbeidet vi har med Sverige, Danmark og EU. Og da er spørsmålet, hva er det da vi egentlig vil? Vil vi ha mindre samarbeid, eller vil vi ha det samme samarbeidet uten å være en del av avtalen? Det er det egentlige spørsmålet. Hulda, du har skrevet en kronikk i Agenda-magasin, som har blitt en del delt på internett, blant annet av NHO, sin Kristin Skogen Lund, synes du skrev der var veldig bra. Hva er det som er dine hovedpoenger? Hvorfor er det her lille kontoret som alle hisses opp over, ikke noe å hisse seg så mye opp over, mener du? Jeg var litt opptatt av at vi skulle se det energisamarbeidet i sammenheng med hva som er god klimapolitikk. Og for MDG så er jo vårt hovedanleggende hva som er god klimapolitikk. Men for eksempel nei til EU, så virker det som deres hovedanleggende er helt andre ting. For eksempel å hindre innflytelse fra Europa på norsk politikk, da. Så mitt hovedpoeng i den teksten var at EUs energisamarbeid handler også om klima, for det handler om å lage et energisystem som tåler en større andel fornybar energi. Og da er det et solidarisk politisk prosjekt som Norge burde være med på, og som venstresiden burde vært de første til å gå for. Og jeg synes det er veldig rart, og jeg synes det er synd at i Norge, i motsetning til en del andre land, så er det partiene på venstresiden som er de fremste forkjemperne for den dogmatiske proteksjonismen som typisk også kan ses på ytre høyre fløy og uten sammenligning for øvrig. Det kan hende at man har forskjellige grunner til den proteksjonismen, så er det en utvikling som man bør se opp for og som ikke nødvendigvis kommer til å komme klima til tjeneste. Men for å være litt sånn djevelens advokat her da, eller djevelen, jeg vet ikke, men altså, for å løfte fra noen av de også liksom klimapoengene som en del av motstanderne eller ACER-skeptikerne bruker da, så er jo det som ofte snakkes om, og som både fagbevegelsen og SV og Rødt i hvert fall snakker om, er at en ting er på en måte selvråderett og det greiene der, men at i stedet for å eksportere mer av krafta vår, så bør vi bruke den her hjemme i foredlende industri, for eksempel i aluminiumsproduksjon, og så mener de at vi, som er et ganske lite land,
og som har mye vannkraft, men ikke så mye strøm at vi kan forsyne hele Europa, heller bør forsyne på en måte Europa og resten av verden med aluminium, som kan være et liksom klimavennlig produkt, heller enn fornybar energi. Er det et legitimt argument? Det er i hvert fall et viktig argument å diskutere, fordi du har rett i at det brukes. Det ene svaret er at de som produserer den aluminiumen, som er organisert i organisasjonen Norsk Industri, de er for oss tilknytning til tredje energimarkedspakke. Og så skal det sies at fagforeningen som organiserer de arbeiderne som arbeider der, som heter Industri og Energi, de er mot. Men da skal vi også minne oss selv om at det er den fagforeningen som er aller ivrigst etter å bygge ut alle vassdrag, og bygge ut alle oljefelt, og bygge ut Lofoten, og så videre. Det er en fagforening som vi pleier å være veldig uenige med i Miljøpartiet Grønne. Men hovedsvaret på spørsmålet ditt er, sånn som jeg oppfatter det, for det første, i dag produserer vi all den aluminiumen vi kan og har lyst til å produsere, med relativt lave strømpriser, og vi har et stort energioverskudd, som Norge tjener noe sånt som, og norske kommuner og så videre som eier kraftverkene, tjener noe sånt som 40 milliarder i året på å eksportere. Norge har inntil videre veldig stor interesse av å kunne eksportere strøm, fordi vi har mer enn vi bruker. Og så mener jo Miljøpartiet De Grønne at vi bør produsere enda mer strøm, først og fremst gjennom havvind. Så vi kommer fortsatt til å ha interesse av både å kunne eksportere strøm og kunne importere strøm når det blir veldig tørt. Sånn at en idé som høres ut som det ligner på at vi skal lukke Norge inne med vår egen strøm og så produsere masse aluminium for det, det er det som jeg tror for det første er dårlig og framfor alt har, eller som jeg tror er dårlig, men som framfor alt har veldig lite med virkeligheten å gjøre. Det er ikke det Norge gjør. Jeg håper vi kommer tilbake til suverenitetsprinsippet, for det er kanskje det mest legitime og det som er mest interessant, men det med at kraftkrevende industri i Norge blir skippet ut til kullkraftverk, strømproduserende, Saudi-Arabia og Kina, liksom, det håper jeg vi legger dødt, for det er jo både fagbevegelsene og enige at å knytte seg til tredje energimarkedspakke kommer ikke til å øke prisene i seg selv, det er kraftkabler som gjør. Og det er to forskjellige debatter. Og så er jo vi... Er det to forskjellige debatter? Det må du avklare. Ja, det kan jeg avklare. Faktisk.no, de har laget en veldig fin oversikt over hva som er liksom den ryddige fakta, sånn 11 punkter, hva er ACER, hva er ikke ACER. Og strømprisen kommer ikke direkte til å øke av at vi blir med i tredje energimarkedspakke, men dersom vi øker kapasiteten til å utveksle strøm i Europa, altså bygge flere kabler, så kan prisen gå opp sannsynligvis. Men det er jo De Grønne også... For, er vi ikke det? Står ikke det i programmet vårt? Og det er poenget mitt, så at vi... Ok, det er to ting. Strømpris er interessant. Jeg mener at strømprisen bør gå opp, men samtidig så er jeg veldig for å verne om norsk industri. Og det står det i partiprogrammet til De Grønne, at det skal vi. Vi kommer til å fortsette å verne om særordningene og avskrivningsregler, og alle sånne politiske verktøy som sikrer låg og billig strøm til industrien, sånn at vi har ren fornybar aluminiumsproduksjon i Norge og eksporterer det ut. Men det siste er at strømprisen generelt burde jo gå opp. For i Norge frotser vi i billig strømpris, vi har varmekabler i høttfeltene våre, og vi kjører på, og det er jo i praksis brent og svidd natur som har vært nedbygd, som vi fyrer opp i høttene våre, blant annet. Så når vi nå kobler oss til ACER, så må vi også komme for å redusere strømforbruket i Norge, og det skal vi gjøre i lag med Europa, for EU har jo vedtatt at man skal ha sykt ambisiøse strømbesparingsmål. Det er vel sånn 30% innen 2030, ganske ambisiøse greier, og det skal vi også jobbe for i De Grønne. Men prisen på strøm for privatfolk bør jo egentlig gå opp. Det er ganske grønt. Men det er vel ikke gitt at prisen kommer til å gå opp med økt kraft, eksport, import og så videre. Det jeg har hørt i den debatten, så er det liksom sånn, man er ikke helt sikker på hvordan det kommer til å lande, for det blir jo litt sånn spådommer, og det avhenger litt av hvordan nettet bygges ut, og hvor mye nedbør man får, og liksom hvilke type energimix man får, og når den inntreffer og sånne ting. Sånn at det er ikke gitt sikkert at prisen går opp ved at man får flere kabler heller. Nei, men dersom det ikke gjør det, så burde vi vurdere å sette på egne avgifter for å få den opp, sånn at vi får ned forbruket. Ja, men det er en egen debatt, og det trenger vi ikke å blande inn her. Det kan jeg få andre motstandere mot meg på senere. Det strømprisargumentet er jo et av flere nesten sånn alternative faktaargumenter som har versert i denne debatten, og bidratt til å skape den ganske massive folkelige motstanden, i hvert fall på Facebook. Og andre argumenter som har blitt brukt, eller andre retorikk som har blitt brukt, er jo typisk sånn, vi skal beholde arvesølvet vårt selv, vi skal ikke gi fra oss fossene våre, EU skal ikke bygge ned fossene våre, EU vil gi oss skittende energi, sånne ting. Og for eksempel,
Senterungdommen har laget flere videoer hvor de har som bakgrunnsmusikk Dovregrubben Sal og snakker om hvordan vi skal beholde vårt eget arvesøl. Kanskje det er et ironisk skjær her som jeg ikke tar, men jeg synes jo det er ganske rart at aktører som Senterungdommen da, og Nei til EU, som man egentlig bør kunne forvente noenlunde seriøs argumentasjon fra, bruker sånne argumenter som er beviselig feil. Og derfor er det desto viktigere at vi prøver å rydde opp i debatten og bruke argumenter som er riktige. Og da er jo det suverenitetsavståelse-argumentet litt vanskelig, for ingen av oss er jurister. Noen jurister mener at ACER blir en suverenitetsavståelse, mens justisdepartementet mener at det er lite inngrepende. Så det er et argument jeg tror man skal ta på alvor. Men så mener jeg at De Grønne kanskje uansett bør veie hensynet til EUs klimasamarbeid tyngre enn hensynet til å beholde egen suverenitet. Det mener jeg, så jeg mener at det argumentet kanskje ikke er så tungt likevel, men at det i hvert fall ikke er noe vi bare skal avskrive som usant. Ja, men fordi det, jeg vil komme tilbake til det nå her på tampen før vi går videre til neste debatt, men for det er det jeg har sett som virker som det mest sånn der alvorstunga diskusjonen om ACER, er liksom at du har en del jusprofessorer som sier sånn her, det er grunnlovstridig å ikke vedta dette her med 3/4 flertall i Stortinget og så videre, at fordi i grunnloven står det at man Norge er et udelelig rik og sånne ting, og hvis du skal liksom drive med suverenitetsavståelse så må du liksom ha nesten hele Stortinget med deg og så videre, og så er det noen som sier at nei, ja, men det her er ikke, denne her avtalen vil faktisk ikke føre til det kravet fordi et eller annet, og der blir det for teknisk for meg med en gang. Hva tenker du, hvordan orienterer du deg i dette bildet? Ja, for det første vil jeg bare si at hvis vi skal snakke om dette her til våre podcastlysere, så er vi nødt til å komme innom natur, fordi at det er veldig mange av Miljøpartiet De Grønnes velgere som er bekymret for tredje energimarkedspakke på grunn av at de er redd for presset på natur. Så vi må bruke litt tid til det. Når det gjelder suverenitetsspørsmålet, så er det som dere sier kjempekomplisert. Her er det spørsmålet om grader. Og jeg tror at det som er veldig viktig å være klar over, altså, det ene er, det er overhovedet ikke snakket om brudd på grunnloven. Det er snakk om hvorvidt vi skal stemme over denne saken i Stortinget på basis av grunnlovens paragraf 115, som gjør at man da krever 3/4 flertall, eller ikke. Og det Justisdepartementets lovavdeling har uttalt seg om er, trenger man det? Og så sier de, nei, dette er så lite inngripende at man trenger ikke det. Men for Miljøpartiet De Grønne kan vi godt stemme om dette etter grunnlovens paragraf 115. Det synes vi er betryggende. Så det er ikke noe, for oss er ikke det noe problem. Mens dette med suverenitetsavståelse er jo en sånn gradvis ting. Når Norge inngår i Parisavtalen, som ikke er juridisk eller politisk forpliktende på noen måte, så avgir vi litt grann suverenitet med vilje på den måten at vi sier til verden, vi skal gjøre det og det og det, og dermed så utsetter vi oss for press og kritikk hvis vi ikke gjør det. Da innskrenker det Norges selvråderett og handlingsrom litt grann politisk. Og så er det liksom helt i den andre enden om vi forplikter, vi altså melder oss inn i EU, som vi altså ikke har gjort. Da reduserer vi, eller da avstår vi litt mer suverenitet. Men dette er en gradvis greie. Vi sier ja til menneskerettighetsdomstolen i Haag, som kan dømme Norge for brudd på menneskerettighetene. Det er vi for, og det tror jeg SV og Senterpartiet også er for. Det er suverenitetsavståelse. Og vi synes i Miljøpartiet De Grønne at det å samarbeide internasjonalt, gi bort litt selvråderett, sånn at vi kan håndtere viktige ting bedre, for eksempel klimaspørsmål, det synes vi er lurt. Så vi mener at litt suverenitetsavståelse med vilje er ikke forferdelig, det er fornuftig. Og det er derfor vi er litt forundret, som Hulda sier, over en venstreside som plutselig blir sånn, nei, vi skal ikke samarbeide med resten av verden. Det synes vi er rart. Men samtidig så er jo vi et parti med både veldig engasjerte for EU og nei til EU-folk. Og det er jo betimelig det at den prosessen vi har med EØS er jo litt sånn at vi spiser EU-elefanten bit for bit, for at vi legger inn stadig nye EU-regler og avstår stadig litt og litt suverenitet. Og man kan jo diskutere om den praksisen er god, uansett om vi synes det er bra med globalt og internasjonalt fellesskap, så er det et betimelig spørsmål. Og det er jo bakgrunnen for at vi, når vi nå i helga sa at ja, vi kan stemme for ACER, dersom en liste på 10 punkter. Og et av de punktene er at vi nå kjente å foreslå i Stortinget at Høyesterett skal komme med uttalelse om denne praksisen med at vi gradvis gir fra oss litt og litt suverenitet. Og det kan man være for uavhengig av om man synes det er en god idé eller ikke å avstå suverenitet. Men hva vil du si, er det bra for naturen å bli med i dette her? Ja, jeg mener faktisk det er bra for naturen. Noen få argumenter for det er, for det første, EU har de siste 10 årene hatt en bedre naturvernpolitikk enn Norge.
blant annet det som heter vanndirektivet, som i dag har skjerpet, som et EU-direktiv, har skjerpet inn den norske naturvernlovgivningen i de vassdraga som det i stor grad snakk om å bygge ut her. Og Miljøpartiet De Grønne kjemper i norske fylker og kommuner en kamp for å forsvare vanndirektivets regler mot regjeringen som vil svekke dem. Og det et eksempel på at det vi får med EU, altså det å si at det vi får med EU på en måte i seg selv en trussel mot norsk natur, det i strid med politiske fakta. Det som realiteten at det kommer fortsatt til å være Stortinget som bestemmer om norske vassdrag skal bygges ut, om vi skal bygge norske vindmølleparker på vakre fjell, ikke Brussel. Og i Stortinget det Senterpartiet og kompani som de som aller mest aggressive mot norsk natur. Kampen for norsk natur kommer til å stå i Stortinget, og fienden Senterpartiet, Høyre, Arbeiderpartiet, Fremskrittspartiet og kompani, ikke Brussel. Det som vi må få helt klart, uansett hva vi mener om tredje energimarkedspakke, det fortsatt Norge som kommer til å bestemme over vassdragsressursene og vindressursene og energiressursene, og gassressursene som en del av dette, det helt sikkert. Det fortsatt Norge som bestemmer om vi skal bygge ut norsk natur eller ikke. Kampen om norsk natur kommer til å stå i Stortinget, mellom MDG og de andre som kommer til å forsvare norsk natur, og Senterpartiet og FRP og de andre som kommer til å angripe norsk natur. Og det også helt sikkert at det ikke blir noe automatisk strømprishopp av å slutte seg til tredje energimarkedspakke, og det også helt sikkert at det ikke automatisk blir en masse ekstra utenlandskabler. Det en diskusjon som kommer, men det kommer ikke som en følge av et ja eller nei til tredje energimarkedspakke. Da skal vi snakke om at det en slags skjebnedag i dag når denne podcasten spilles inn for den regjeringen vi har. Vi har en uke bak oss som har vært full av bruduljer rundt et politisk forslag og en påfølgende Facebook-post fra vår justisminister Sylvi Listhaug, som nå ser ut til å ha dyttet hele regjeringen ganske nærme det som må kunne karakteriseres som en regjeringskrise. Når denne podcasten her deles med omverden, så kan det godt hende at det en del spørsmål rundt det som avklart. Så vi skal prøve å snakke litt i dag om bakgrunnen for oppseilingen av denne krisen, det forslaget som ledet opp til den, og ikke minst hvordan liksom, de grønne posisjonerer seg i dette landskapet. Så det første jeg egentlig skulle spørre om, og det tror jeg går til deg, Rasmus, litt sånn, de grønne sa veldig tidlig etter at Rødt klargjorde at de kommer til å fremme et mistillitsforslag, at vi kommer til å støtte et mistillitsforslag mot Sylvi Listhaug. Har du lyst til å si litt om hvorfor det? Det var fordi vi allerede enda tidligere enn det hadde sagt at nå må Erna Solberg kom ut og klargjøre at regjeringen ikke står bak den politikken som denne berømmelige Facebook-posten til Listhaug sa. Og det Listhaug sa var altså at Arbeiderpartiet mer opptatt av å forsvare terrorister enn av å forsvare Norge, fordi Arbeiderpartiet, som Miljøpartiet De Grønne, mente at det var feil å ta statsborgerskapet fra folk som har blitt beskyldt fra å ha vært IS-krigere og sånt, uten å gi dem en rettsak, altså bare administrativt inndra det, som om det var lappen man inndro. Det var vi enige om. Da kalte Sylvi Listhaug Arbeiderpartiet, og i praksis oss, for terroristenes venner, mer venner med terrorister enn nordmenn. Da sa vi til Erna Solberg, dette må du rydde opp i, det må du beklage, og så gjorde hun ikke det. Så sa vi, dette kan ikke fortsette, du må stoppe Listhaug. Gjorde hun ikke det. Så kom mistillitsforslaget, da sa vi, ok, her tida gått for langt, vi støtter forslaget. Men egentlig var det fint at du sa litt om selve forslaget som var utgangspunktet for den Facebook-posten, som jo handlet om hvorvidt det skal være domstolskontroll når det snakk om å ta fra folk norsk statsborgerskap. Kan ikke du si litt mer også om hvorfor vi stemte som vi gjorde i den saken?
Jo, Miljøpartiet De Grønne har jo faktisk i ganske lang tid på Stortinget arbeidet for at statsborgerskap er en litt hellig ting når man først har fått det. Fordi det har vært en lang politisk debatt i Norge om hvorvidt folk som har kommet til Norge, vært her, fått statsborgerskap, om de skal kunne fratas det igjen på en lettvint måte. Og da har Miljøpartiet De Grønne sagt nei. Er du statsborger, så er du statsborger. Og da er det statens ansvar at de har gitt deg det statsborgerskapet. Og når du er statsborger, så gjelder borgerrettighetene i Norge. Og det vil si at det er ikke forskjell på en fyr som tidligere var syrer, og så er blitt norsk statsborger, og Anna Kvam, som har vært statsborger hele tiden. Du kan ikke ha A-statsborger og B-statsborger. Det har vært vårt standpunkt hele tiden, og det var det veldig lett for oss å si når det kom et sånn ellevilt forslag om at justisdepartementet uten engang å snakke med domskolen skulle bare si sånn, du og du og du ser ut som en type som har vært innom IS, vi tar statsborgerskapet fra deg. Og da ta statsborgerskapet fra folk, det er jo nesten å ta eksistensen fra dem. Hva gjør de da? Hvor skal de da dra? Hvem er de da? Det er ekstremt inngripende, og det må vi være alvorlige med, og det er vi i Miljøpartiet De Grønne, derfor har vi nei til det ville forslaget. Ja, er dere enige, Ola og Ulle? Ja, jeg synes det var veldig interessant argumentasjon som ble brukt av FRP for det forslaget, for de mener at det er veldig lurt at vi administrativt tar fra folk statsborgerskapet, fordi da kan de eventuelt anke det i retten senere. Og det er jo veldig rar argumentasjon at vi skal fire på rettsstatens prinsipper for at folk skal kunne til slutt løpe til retten for å prøve rettsstatens prinsipper. Liksom, synes jeg er veldig rart. Og så vidt jeg har skjønt, så handler dette bare om mennesker som har dobbelt statsborgerskap, og ifølge PST så er det rundt, det er snakk om rundt 5 personer som kanskje, som hadde vært aktuelt da, å frata statsborgerskapet på den måten, så er det en veldig, veldig marginal gruppe også. Så hvorvidt dette er et viktig forebyggende tiltak mot terror kan man også diskutere. Mest statsborgerskapet og mest rettssikkerheten på mange måter. Og det som er artig er at å beskylde noen for å stå med terrorister heller enn folket, som er bare min om at terrormistenkte er en del av folket, bare så det er sagt. Jeg vil bare for ordens skyld understreke at Miljøpartiet De Grønne har null sympati med IS-folk. Vi er ekstremt kritiske til folk som reiser nedover for å delta i det faenskapet som IS holder på med, og andre typer elendighet. Og vi mener at de skal gjennom det norske rettssystemet, så skal de tas for det. Vi synes ikke at de skal tas på med silkehandsker, vi synes ikke vi skal se bort fra det de har gjort, men de skal gjennom det norske rettssystemet, det er jo hele vitsen. Og det er jo akkurat det vi er uenige med IS om. IS synes at man ikke skal bruke rettssystemet, at man skal ta fra folk både det ene og det andre, uten lov og dom. Dette er Miljøpartiet De Grønne uenige om, derfor skal vi også behandle statsborgerskap på en ordentlig måte. Men jeg vil si, det som kanskje opprørte meg mest med det som skjedde, det var, for nå har vi snakket om saken, og det var på en måte irriterende nok at noen kan mene sånne ting som FRP gjør der. Og Høyre. Og Høyre, ja. Regjeringens forslag. Ja, men det er bra du sier det, for det er egentlig, altså Sylvi Listhaug er en ting, men det som har opprørt meg mest her, det er Høyre. Altså det er regjeringens håndtering, for det som skjedde etterpå var, ok, Sylvi Listhaug tapte en debatt i Stortinget, og så går hun på Facebook, og den debatten handler angivelig om at Norge skal bli trygge mot terrorister, ikke sant? Hun tappte den debatten, og da går hun på Facebook, og har en retorikk som nører opp om en type voldsforherligende ekstremisme som har ført til terrorisme i Norge før. Så hun gjør Norge mindre trygt for å vinne en debatt ved å gå ut og si at Arbeiderpartiet støtter terrorister og derfor nører opp en konspirasjonsteori om Arbeiderpartiet som er ekstremt mange som tror på nettet, og liksom male Arbeiderpartiet det eneste politiske partiet i Norge som har vært utsatt for en faktisk terroraksjon, helt målrettet, og en justisminister, dem som leder landet vårt, sitter faktisk og egger folk til å utøve vold mot Arbeiderpartiet. Ikke direkte, selvfølgelig, det var ingen oppfordring, men den retorikken har ledet til det før, og kan gjøre det igjen, og det
bør Høyre forstå. Så når de da sitter og sier etterpå at vi har tillit til Sylvi Listhaug, og at hun kan gjøre Norge trygt som justisminister, det er helt hårreisende. Og derfor håper jeg, og det her, nå vet vi jo ikke dette nå, men jeg håper at dette her faktisk får så store konsekvenser at hele regjeringen må gå, for jeg synes Høyre sin unnlatenhet er helt utilgivelig. Nå ble programlederen veldig engasjert her. Og en ting som også er utilgivelig, er hvordan de prøver å fremstille dette som bare retorikk. Og her har retorikken fått overskygge politikken, og vi samarbeider først og fremst for å få gjennomslag for politikk. Det er jo også Venstre sitt argument for å sitte og samarbeide med FRP. Og det synes jeg vitnemmer en utrolig mangelfull forståelse for sammenhengen mellom retorikk og politikk. Da. For det er ikke sånn at de to kan avskjæres. Det er politikk når justitsministeren kommer med hatefulle og ekstreme ytringer. Og hvordan du velger å formidle politikken din og prøve å popularisere den blant folk, er et politisk valg. Så å trekke det skillet der synes jeg blir ekstremt unaturlig. Og også farlig. Og så er det jo spennende, fordi debatten går jo om hvorvidt det er liksom lurt å ta inn høyrepopulister i regjering. I Sverige så har jo alle partiene, bortsett fra høyrepopulistene, landet på at det liksom ikke er lurt å ta dem inn i varmen. I Norge så har man tatt dem inn i varmen. Og så er FRP en liksom mildere versjon enn Sverigedemokraterne i Sverige. Men det er jo spennende å bevitne konsekvensene av å ha sånne folk i regjering. Derfor Sylvi Listhaug har bevist ganske tydelig nå at hun representerer et segment av befolkningen som har holdninger som er stikk i strid med det liberale demokratiet, rett og slett. Det som er vanskelig med det også, ikke sant, er jo at man så fort havner i en sånn diskusjon om nøyaktig hvilke ord som sto i den Facebook-posten. Og nå sier jo liksom, sånn som nå sa du, Lager, ikke sant, at de har sagt at AP støtt terrorister, og Hulda sier liksom at det var en slags sånn hatefull ytring, og da vil liksom Espen Teigen, Sylvi Listhaugs våpendrager, rykke inn fra sidelinja og si at det sto ikke ordrett at de støtter terrorister, og i seg selv så var ikke dette en hatefull ytring, og så kan det på en måte i en sånn helt sånn isolert virkelighet kanskje til og med på en måte være sant, men så ser jo og opplever alle vi som ferdes på internett hva slags type retorikk, hatefull retorikk, den posten ligner forbausende mye på, og hva som oppstår i det kommentarfeltet under. Og det er veldig ubehagelig å se og oppleve, særlig selvfølgelig for de som er nær og har opplevd hva den type hatefullhet kan føre til. Ja, og jeg vet ikke om alle lytterne våre har sett den posten, men den posten er jo nå slettet. Men det var altså, det sto en hvit skrift, ja, det som ble referert her, at Arbeiderpartiet, hva var det ordrette, noen som husker på det? Ja, ordrett er mer opptatt av å støtte terrorister enn å forsvare terrorister enn å forsvare Norge. Og det sto i hvit skrift oppå et bilde av personer med mørk hudfarge som var kledd som soldater. Og det, Al-Shabaab-soldater, faktisk. Ja, hele den, bare den pakken der, den er så usmakelig og stygg, og at det kommer fra justisministeren er særlig graverende. Altså den personen som i Norge har ansvar for rettssikkerhet, demokrati og et trygt og felles samfunn, at den personen går ut og har en sekasse som står ordrett, men bare den budskapet, den pakken, at man slenger ut det, det er så utgivelig. Jeg må si at er det noen ting jeg frykter, så er det at jeg tenker noen gang, vi som lever etter krigen i Norge, vi er litt naiv. Vi tenker, hva kan skje med det trygge, demokratiske Norge? Kan vi noen gang få en sånn førkrigstida i Tyskland? Kan det noen gang bli et folkemord i Norge? Liksom? Jeg ser for meg at i sånne perioder, før sånne graverende, stygge, historiske hendelser, så har det begynt å skli. Det har sakte, men sikkert sklidt ut, sånn at samfunnsdebatten har akseptert mer og mer, og man har akseptert mer og mer fra politikerne sin. Og jeg må si at jeg frykta skikkelig for at nå hadde vi begynt å skli. Så når denne debatten nå så alvorlig snudd om, og vi får ikke et mistillitsforslag, og det legger an til regjeringskrise, så har jeg fått igjen litt trua på det norske samfunnet, at ok, det finnes noen ting som faktisk ikke tolereres, som det blir satt ned foten på, og det må jeg si letter meg stort. Dette, det som Ola sier nå er kjempeviktig, fordi her i Norge har vi faktisk en viss grad på grunn av Fremskrittspartiet, vært forskånet for det verste av ytre høyre. Vi har ikke et Sverigedemokraterne parti som inneholder åpenlyst nazistiske elementer. Vi har ikke sannfinnende som er åpenlyst rasister. Vi har ikke Front National, og vi har ikke den dævelskapen som utvikler seg i Polen og Ungarn og sånt nå. Fremskrittspartiet er Miljøpartiet De Grønne veldig uenig i, men de er jo innenfor. Det mener jo vi også, hovedsakelig. Med ett unntak.
Sylvi Listhaug har lenge markert seg som en politiker som veldig bevisst, ikke ubevisst, ikke uflaks, veldig bevisst beveger seg ut i det der Sverigedemokraterne, altså det rommet som er til høyre for FRP. Hun vet hvilke lunter hun tenner på. Hun vet hvilken politisk gift hun sprer, og hun gjør det med vilje. Og det er jo også interessant at da hun slettet den posten, så var jo det med en begrunnelse at det var trøbbel med rettigheten til det bildet av Al-Shabaab-soldater. Ikke fordi hun ville slette i det politiske innholdet. Så hun vet hva hun driver med, og hun driver et sted hvor vi ikke vil være i norsk politikk, og hvor selv Fremskrittspartiet ikke har vært før, og derfor er det veldig bra og viktig det som Ola sier om, at her er det også viktig å sette ned foten, for dette kan vi ikke la utvikle seg. Men bare for å, nå blir det jo veldig spennende å se da, når denne podcasten er kommet ut, hva som er utfallet av dette mistillitsforslaget, men for å prøve å ta litt det resonemanget som jeg tror en del folk i Høyre, som kanskje ikke heller har vært så veldig fan av måten Listhaug holder på ganske lenge, har liksom resonert på da, det rasjonale de har hatt, har på en måte vært at det, en Sylvi Listhaug og hennes støttespillere i ren opposisjon heller ikke vil liksom sitte stille og la være og holdt på å si egge opp en del av de velgegruppene som vi ser egges opp nå da, og at det å på en måte ha henne i regjering er selvfølgelig en del av det de må akseptere hvis de skal med FRP i regjering, men at det også liksom kanskje er noe sånn pragmatisme over det da, og at de ikke vil ha på en måte den fløyen av FRP liksom helt frikoblet fra den kontrollen som i hvert fall skal finnes innenfor et regjeringsapparat. Hva tenker dere om det? Det er jo argumentasjonen som har blitt brukt for å ha FRP-regjering også, at da holder man på en måte en del av ytre høyre i sjakk da, ved at det ikke får være i fri opposisjon. Og det er kanskje legitim argumentasjon, men så må man spørre seg om en regjering som har så ekstreme statsråder, da, eller som oppfører seg så langt fra det som er normen i norsk politikk, egentlig er styringsdyktig. Fordi det er jo noe av det Erna Solberg har liksom skryttet, henne kontra liksom det rødgrønne samarbeidet, de er styringsdyktige. Jeg synes ikke det fremstår spesielt styringsdyktig hvis hun ikke har kontroll på sine egne statsråder. Og da mener jeg da man begynner å tenke, finnes det et alternativ i norsk politikk som vil være mer stabilt, der hvor man vil ha større kontroll? Og sånne ting hadde jo aldri skjedd i en rødgrønn regjering. Jeg lurer på om det kanskje er på tide at den regjeringen går uansett, fordi vi firer langt på prinsippene våre hvis vi skal fortsette å akseptere at landets ledere går litt og litt lenger ut i det brune ekstreme for at de skal holde liksom sitt segment av befolkningen i sjakk. Ja, vi må passe på at det ikke blir sånn lynsjestemning nå mot alle dem som sier ting som vi ikke liker, og ja, hva om hun ikke har stått i regjering? Da tenker jeg, helt greit, vi må ha, det er helt lov å ha både som enkeltperson og som parti av meninger som vi synes er helt feil. Og når vi har hatefulle ytringer, splittende retorikk, så må vi møte det med at vi snakker om åpenhet og fakta og prøve å imøtegå de verdensbildeforestillingene som vi ikke føler stemmer, vi som en del av majoriteten. Men det vi ikke må akseptere er at de samme stemmene, samme virkelighetsbildet, samme standarden settes fra statsministeren. For det er det som skjer i Norge når Erna ikke går ut og aktivt slår ned på det hennes egne regjeringsmedlemmer sier, så normaliseres det enormt, ikke bare med at en partileder utenfor regjeringen har sagt det, men at Norges leder aksepterer en sånn kritikk. Det mener jeg legitimerer veldig mye. Alle dem som har tatt opp Arnulf Øverlands et dikt der man roper, du må ikke sove, du må ikke sove, du må ikke tro du bare har drømt. For det er akkurat det som skjer. Det er den der sklidende overgangen mot det stygge og skumle historien som vi må alle være våken på, og som statsministeren ikke er våken på. Og da må noen annen rope for statsministeren. Ja, så skal det vel også for ordens skyld nevnes at hun unnskyldte jo før man halte unnskyldningen ut av Listhaug selv, men det er vel mange som mener at den unnskyldningen kom sent. Ja. Nå begynner vi snart å renne ut for tid her, og så vil jeg bare til slutt liksom stille et spørsmål som blir spekulasjon da. Men gitt at KrF nå i snakkende stund bestemmer seg for at de vil støtte mistillitsforslaget, og det forslaget får flertall, og regjeringen går av, for det har Erna Solberg sagt at det kommer de til å gjøre hvis Sylvi Listhaug får mistillit mot seg i dag. Hvordan blir situasjonen på Stortinget for oss da, liksom? Hva finner vi på da? Skal vi inn i noen sånne regjeringsforhandlinger eller samarbeidsavtaleforhandlinger, eller jeg vet ikke hva? Hva tror dere som jobber i dette partiet? For det første minne om at det er altså ikke vi som skaper regjeringskrise. Det er det eventuelt Erna Solberg som gjør. Vi sier bare
Listhau kan ikke være justisminister i regjeringen. Vi har ikke bedt regjeringen gå. Det er eventuelt Solberg som gjør, og gjør hun det, så gjør hun det. Hun stiller seg bak Listhau, og det sier mye. Det som skjer på Stortinget hvis det blir regjeringskrise er jo at det blir et salig kaos, fordi det finnes, finnes jo ikke noe godt alternativ. Da må Arbeiderpartiet danne en eller annen form for regjering, som blir en mindretalsregjering med noe som til hverdags vil være et flertall mot seg i Stortinget. Det vil være et borgerlig flertall mot regjeringen i Stortinget hver eneste dag til hver eneste sak. Hvis ikke KrF gjør to ting, nemlig både å stemme for mistillit og hoppe over til den rødgrønne siden, det tror jeg skal mye til, men det vet man altså mer om når denne podcasten kommer. For Miljøpartiet De Grønne, hvis det blir et regjeringsskifte, og vi får en AP, Senterpartiet, SV, pluss eventuelt et eller annet regjering, så vil jo vi komme i en posisjon hvor vi har et parti som vi for eksempel samarbeider med i Oslo og flere andre steder i regjering, og vil kunne, altså vi burde kunne stille mye tydeligere krav og få en mye bedre dialog med dem, for de har jo, i hvert fall i Oslo, så har Arbeiderpartiet vist hva de kan, hvis de vil. Og det blir det mest interessante. Vi får jo ikke mer makt i en sånn konstellasjon på Stortinget, men vi får altså partier som har lovet mye mer, samtidig får et parti, Senterpartiet, potensiell regjeringsposisjon, som jo alle må være klare over at overhovedet ikke er et miljøparti. Alright, det blir spennende å se. Anna, Ola, Rasmus, Hulda, takk for at dere tok dere tid til å komme og bable litt med oss i dag. Nå skal jeg hjem og lage vaffelrøret. I tilfelle Sylvie Listhaug må gå, skal jeg feire med vafler. Og hvis hun ikke må gå, så skal jeg trøste meg med vafler. Og så skal vi redigere podcasten, og så får vi fasiten. Vi er tilbake om 2 uker, for nå har vi begynt å lage episoden annenhver uke i stedet for hver uke, rett og slett fordi vi hadde ikke tid til mer, dessverre. Men kanskje det blir en gang i fremtiden. Men i hvert fall, vi er tilbake om 2 uker med nye gjester og et nytt spennende tema. Grønnstyranniet er produsert av Miljøpartiet De Grønne og Grønn Ungdom. Lyd, klipp og musikk er det eminente Lagenøst som har stått for. Og mange takk, Anna. Og hvis du liker det du hører, så kan du følge oss på sosiale medier, Facebook, Twitter. Gi oss en anmeldelse på iTunes. Fortell om det til en venn. Og du finner oss på SoundCloud, YouTube og i alle mulige podcast-apper. Og som vanlig så blir vi kjempeglad for tilbakemeldinger og forslag til tema som du som lytter synes at vi skal ta opp. Skriv til oss på sosiale medier eller send oss en e-post på tyranniet@mdg.no. Vi svarer på absolutt alt. Og faktisk, nå kan du gå inn på mdg.no/grønnhetstyranniet/episoder for å få en oversikt over alle episoderne av Grønnhetstyranniet. Og ikke bare det, fra og med nå så kommer vi til å begynne å transkribere episoderne våre etter at de har kommet ut, sånn at det er mulig å også lese dem for dem som ikke kan høre, eller for dem som liker best å lese. Og det kommer vi til å legge ut i etterkant av at episoden har kommet ut på den episodersiden. Så sjekk ut det. I mellomtida, ha det bra. Ha det.